Kjære landsmøte. Det er noen som mener at Arbeiderpartiet bør bli mer prinsippfaste i likestillingsdebatten. Det er jeg ikke enig i. Jeg mener at denne debatten handler mer om hverdagen enn om prinsippene til folk. Det handler om Majas to mødre. Det handler om Gerd Janne sine tidligere kollegaer i helsevesenet. Og det handler om Sarita Seipals muligheter. For dersom vi vet av prinsipper om hvordan folk bør leve sine liv, som det føles enklere å framføre på Stortingets talerstol enn på Jessheims storsenter, ja, da har vi tapt. Det har aldri vært Arbeiderparti-stil. Det er i kvinners hverdagsliv Arbeiderpartiet har sin historiske rolle. Takk for oppmerksomheten.